Jeg har i det siste sett en del på Ut i naturen på NRK, og sett en del sånne seervideoer og sånne ting, og jeg har sett mye sånne klipp som er filmet med viltkamera. Sånne viltkamera som folk plasser ute i naturen, i skogen og kanskje hagene sine og noen ting, for å fange opp dyr som beveger seg rundt der, spesielt på natta og sånn, eller så. Altså, viltkamera synes det ser innmari kjekk ut, som knipser bilder akkurat i det der bevegelse foran kamera. Enten knipser om stillbilder, eller så tar de om filmsnutter. Og noe slik kunne jeg tenkt meg hatt utenfor her, for her er det nok, fra tid til annen, er det nok litt forskjellige dyr utenpå her, utenpå hagen her utenfor gjerdet vårt. Så jeg kunne tenkt meg hatt et viltkamera utenfor gjerdet kanskje, som kunne fange opp dyr som kommer. Jeg husker jo for noen år siden, så var det digger ugle som lammet rett utenfor stuggevinduet her, den der lille bingen der vi har fuglemat på vinteren. For der flyg det mus og napper og snapper til seg sånne frø og sånn som blir liggende på bakken. Og da var det noen år siden, så kom det digger ugle og bredde ut vingen sin og hoppet antageligvis på en mus. Det var litt artig å se, men det var litt skremmende. I og med at vi har bikkjer, så er det skummelt for bikkjen hvis det kommer ugler og sånne rovfugler og lander og begynner å ta bikkjen og sånn da. Derfor hadde vi ikke rett å ha hørt litt oppsyn med det, og så hadde jeg bare for moroskjerm litt sånn for nyttens del også. Skulle vi kjekt ha hatt et viltkamera. Jeg fortalte opp samboeren før jeg la seg i kveld at jeg kunne tenkt meg et viltkamera, men hun tente ikke helt på den ideen da. Hun tenner sjelden på min ide uansett og derfor nå. Men jeg har litt lyst til å kjøpe meg et viltkamera, jeg ser om de har noen på jula, til mellom 700 og 800 kroner, nesten 800 kroner. Og så ser de noen på nettet, da, sånn i underkant av 400 har jeg sett, så litt på sikt så jeg har lyst til å skaffe meg et viltkamera, så jeg får fange opp noen dyr utenom katter og sånn da. For det kan være rev, det kan være rådyr, og det kan være noen litt sånne spesielle fugler som dukker opp på nattestid, og sånne ting vi ikke får sett på natta da, med vanlige øyger. Da sitter vi inne i stue her og får liksom ikke følt med på hva som skjer utenfor, så det er noe som står på ønskelista med for måneder for kjøpte og montert opp et viltkamera. Så jeg får se om jeg får til det etter hvert, om jeg investerte dem en gang. Det hadde vært veldig moro hatt, for jeg ser det på seg ute i naturprogrammet, så fanger de opp mye morsomme øyeblikk med forskjellige dyr og mange sånne litt spennende dyr som dukker opp foran seg viltkamera. Det er litt moro å kunne sette seg der og se på minnekortet, og se hva som har dukket opp i løpet av den tiden kamera har vært aktivt da. Så selv om samboeren ikke er så interessert i det, så tror jeg skal trosse hender og kjøpe meg et viltkamera. Og så får jeg se om jeg får plass her til henne, men jeg tror ikke jeg har sett det utenfor eiendommen, for den eiendommen vår stedet er inn i gjerdet. Så der er det ikke slik det kommer så mye dyr over gjerdet og sånn. For der er det ganske tett, slik at vi ikke nytter skal stikke ut, så vi har gjerdet inn hele plenen vår. Så det mest aktuelle er nok å sette opp et viltkamera utenfor gjerdet en plass. Men slik at ingen får komme i og tid og slik, det er ødelagt og slik, for det er noen unger og, som flyger rundt her. Som passer på å si til de får tak i det, men jeg får se, jeg får til. Det hadde vært artig hatt, for det er nok mye dyr her som ikke vi ser. Og innimellom har vi sett både rev og grevling og rådyr, vi har sett elg og vi har sett ugl da, som jeg sa i sted. Så vi har sett veldig mye forskjellig, så ja. Jeg tror jeg skal gjøre alvor til den ideen, i hvert fall litt på sikt da, kanskje litt i morgen, kanskje litt over i morgen, men kanskje i løpet av 2024.